Hei, nå har dere holdt på med både dom og hendelser, og nå skal jeg snakke litt grann om biblioteker. Oi, sånn. Jeg skal prøve å forklare de viktigste prinsippene for jQuery. Og så skal Håkon forhåpentligvis komme med noen eksempler. Og så legger vi ut noen oppgaver som dere kan kose dere med. For å bruke jQuery så må du ha tilgang til biblioteket. Og det kan du enten få ved å laste det ned og inkludere det på din egen maskin. Da må du legge det på samme sted som nettsidene dine ligger. Eller du kan hente det fra f.eks. Google. Hente de nødvendige delene fra f.eks. Google og legge det inn i Head. På den måten som dere ser her. Altså script source, og så kommer hele den koden. Og da laster det, da henter den elementet fra jQuery. Når du kjører skriptene dine. Og da ligger dette altså i head på HTML-koden. Syntaksen på jQuery-kode er som dere ser her. Den starter med et dollartegn. Det betyr nå kommer det jQuery. Så kommer det en selektor. Og det er altså den som velger hvilke HTML-elementer dere skal, eller koden skal forholde seg til. Og så kommer action, og den utfører en handling. Vi ser et eksempel under her. Da ser dere, det er ramma inn. Koden er ramma inn av taggen script og slutts på script. Først så kommer det dollartegnet som sier her kommer jQuery. Så kommer en selektor som sier det HTML-elementet som denne jQuery-koden skal forholde seg til, er dokumentet. Og så kommer aksjonen som er scene ready. Det er en aksjon som utfører handlingen og venter på at dokumentet er ferdig lasta. Og den kjører en funksjon som vi ser inni disse klamme parentesene her. Akkurat det denne funksjonen gjør, det er at den kjører en ny jQuery-kode. Her kommer en ny jQuery-kode som utføres på elementet P, altså paragraph. Og det den gjør, det er at den kjører aksjonen klikk. Og den kjører igjen en ny jQuery-kode. Her kommer jQuery-koden. Den blir utført på this element, og this element er nå P. Og den kjører aksjonen hide. Så det denne koden gjør, er faktisk at så snart elementet er ferdig lasta, så kan du klikke på en funksjon, og så kan du klikke på en paragraph, et avsnitt, og da vil det bli borte. Hva er det som er verdt å se på her? Det tror jeg vi kommer litt til på neste slide. Her har vi hele denne koden som vi så på forrige side. Vi har lagt inn funksjonen her i skriptet i head. Her kommer jQuery-funksjonen. Og den første funksjonen gjør, altså jQuery Document sin
ready-funksjon, den kjører vi alltid for å forhindre at kode blir kjørt før dokumentet er ferdig lastet opp. Så det den første linja her gjør, det er rett og slett bare at den sørger for å vente med å gjøre noe annet til siden er ferdig lastet opp. Det neste er en klikkfunksjon, og det samsvarer jo veldig med det som Tonje snakket om i den forrige videoen. Men her bruker vi altså annen kode, vi bruker jQuery-kode i stedet for JavaScript. Vi bruker det på elementene P, altså på alle paragraphs, og vi kjører en klikk. Og når vi kjører klikk, så det handlingen som utfører da, det er at den gjemmer dette elementet som er P. Det står i skriptet, og det skjer jo ingenting med det så lenge ikke koden blir kalt opp på en eller annen måte. Og den blir kalt opp ved at vi klikker på en linje, fordi den blir kalt opp inni alle paragrafer som heter alle p-elementer. Så bruker vi her metoden hide. Og metoden hide, den er litt forskjellig avhengig av hva slags element det er vi bruker den på. Dere ser her satt opp i boksen. This sin hide skjuler det aktuelle elementet, og det er det vi har brukt her oppe. Hvis vi sier P sin hide, så vil den skjule alle P-er, eller altså alle paragrafer. Mens den øverste bare vil skjule den aktuelle paragrafen som vi står i og klikker på. Den neste, der står det sin test, sin hide, og den vil skjule alle elementer som inneholder class test. Altså en klasse som heter test. Den siste måten som er presentert her, hvor det står sånn skygger test, den vil skjule alle elementer som har ID lik test. jQuery har flere sånne selectors, og de er som sagt beskrevet i boka. Dette er hentet fra W3 Schools, og her ser dere den første som velger alle elementer. This velger det aktuelle HTML-elementet. P sin intro velger p-elementer som har klasselik intro. P:colon first velger det første p-elementet. Og den neste som heter ul, li sin first. UL står for det er noen sånn punktliste som ikke har ulinjert punktliste, altså unummerert punktliste. Og li er det første elementet i den punktlista. Det neste, som er href i hakeparenteser, velger alle elementer som har en href-attributt, og så videre. Vi trenger ikke gå gjennom alle disse, men dette er måten å kikke på hva slags valg er det vi skal gjøre. Det er helt umulig å tro at dere skal gå rundt og huske på alle sammen. Men når dere har holdt på med det, jo mer dere programmerer, jo mer dere holder på med disse forskjellige eksemplene og kodene, jo flere sånne kodeelementer husker dere. Og så jo mer kode dere har skrevet, jo mer kan dere hente og stjele fra dere selv.
Så det er klart at de første gangene så tar det fryktelig lang tid, fordi dere må leite opp, hva var det ikke en eller annen måte jeg kunne finne alle elementer, eller kan jeg velge det tredje elementet i en liste, og alle mulige sånne ting. Og det er selvfølgelig forskjellige måter å gjøre det på, men noen har da en eller annen sånn selector i jQuery som det går an å bruke for å velge elementene. Og de første gangene tar det som sagt kjempelang tid å finne fram til det, men etter hvert så går det raskere som du, fordi du husker det rett og slett når du holder på. Ja, og så er det også, dette var selectors. Og så er det også eventmetoder. Og disse eventmetodene, de har sin ekvivalent i både DOM og i eventhåndtering i JavaScript. Vi ser her at vi har musehendelser som klikk, dobbeltklikk, mouse enter og mouse leave. Vi har tastatureventer som key press, key down, key up. Vi har form event eller skjema event som submit, changed, focus og blur, og vi har dokument eller vindus eventer som load, resize, scroll og unload. Og dette er da det som kommer etter selve. Ja, her har vi hele den koden, og den koden ser vi her at vi har sDocuments and ready-funksjon. Det er, som jeg sa, for å passe på at ikke noe blir gjort før siden er lastet, eller dokumentet er lastet ordentlig. Den andre, $input, og input er selektoren. Og da husker dere at når det står input i anførselstegn, så er det alle input-elementer. Og funksjonen heter her, eller metoden heter her fokus, og når den metoden er i fokus, så eller metoden fokus, den gjør følgende, den kjører this, og this er altså input, sin CSS, sin background caller. Og CSS er, som dere vet, cascading style sheet, som gir dokumentet layout. Og her setter den bakgrunnsfargen på input. Og så den forandrer bakgrunnsfargen på input. Og det gjør den på alle input. Og den har to funksjoner. Den ene som er fokus, og den andre som er blur. Og dette her er sånne definerte funksjoner i jQuery. Så når vi trykker på et av input-feltene, så forandrer det farge. Og når vi går ut og trykker, og slutter å trykke på det feltet, så får det tilbake den andre fargen. Og det er det vi ser på ved siden av her, hvor det står Tonje og e-mail. Så når vi kjører her koden, så vil den forandre farge i den input-boksen. Det finnes altså flere sånne metoder, sånne event-handle-metoder som vi kan kjøre, som jeg viste dere i sted. Og så vil jeg spesielt nevne metoden on, fordi den kan håndtere flere event-handlers på en gang. I koden til venstre her så har vi skriptet hvor vi sier on mouse enter, så kjører vi en funksjon som setter bakgrunnsfargen til lysegrå.
på paragrafen. Når vi tar musa vekk, så setter vi bakgrunnsfargen på denne paragrafen til å være lyseblå. Og når vi klikker på den, så får vi bakgrunnsfargen til å bli gul. Og så bodyen er bare en paragraf, og så står det click on or move the mouse printer over this paragraph. Så prøv den og se hva som skjer da. Det som faktisk skjer er at den skifter farge, den paragrafen, ettersom vi fører musa over eller klikker på paragrafen. Og det er jo artig. Det er mye her som dere kan bruke både når dere skal lage spill og når dere skal ha input til den administrative oppgaven, kan jeg levende forestille meg. jQuery har også masse funksjoner, har også masse effekter, kan styre animasjoner og så videre. Og da er min oppfordring, like selv, ikke la meg like for dere. Og så se på de konkrete eksemplene som Håkon lager og gjør oppgavene.